Ugandas nest største by, som alle andre byer har den nye trafikk. Den Ugandan har de også melk og honning, det lama, eller byen for melk og honning. De har de vakreste kvinnene. I Uganda, de har visst nesten alt her. Veldig mange motorsykler som kan frakte nesten hva det skal være. Jeg har I dag sett motorsykler med kommode, motorsykler med seng, motorsykler med, ja, med fire på en motorsykkel. Motorsykler med paraply. Bil med alt mulig rart på taket.